I den filmen her så skal jeg fortelle litt om norsk kunsthistorie og norsk malerkunst. Før 1800-tallet så har ikke de i Norge starta å male på lerret og lage malerier som de har gjort i resten av Europa. De har bare laga veggmalerier, dekorasjoner og kirkeutsmykninger og sånt noe. Johan Christian Clausen Dahl er kjent som grunnleggeren av nasjonal malerkunst. Han er mest omtalt som IC Dahl, som en forkortelse. Han var født i Bergen og fikk sin kunstutdannelse i håndverk og dekorasjonsmalerier hos en som heter Johan G. Müller. Han reiste rundt og malte nasjonalromantiske malerier fra flotte motiver i Norge. Han var på studiereiser bl.a. i Danmark, hvor han malte sammen med andre kjente malere. Og lærte seg teknikker, hvordan man gjenga landskapsmalerier. Altså. Etter hvert så reiste han til Tyskland, ned til Dresden. Der han faktisk bodde resten av livet sitt. Og han ble medlem av Kunstakademiet der, og ble etter hvert professor der. Og mange av de norske kunstnerne som etter hvert ble kjent, gikk i lære hos han ned der. Mange av de mest kjente maleriene hans, hovedverkene, de henger på Nasjonalgalleriet i Oslo. Mange av bakgrunnsbildene jeg brukte i denne filmen her, de er jo faktisk fotografert av de originale maleriene på Nasjonalgalleriet.